Så jeg tror at det ikke annet råd enn at vi må slenge inn en ekstra bunn. Jeg tror mest av dere har det. Så vi tenker på at dette blir bra. Halleluja. Takk her, far. Takk at vi alltid kan komme til deg. Jeg ber noe, far, om forvandlet liv. Jeg ber at du rører ved hjertene, den som her. At noe skal skje i hjertet. Det ber jeg om her. Og jeg ønsker å invitere deg, far. Jesus og Hellige Ånd, ønsker å invitere dere til at det akkurat det dere vil. På den måten som dere vil. Det ber jeg om Jesus Kristi navn. Amen. Først har jeg lyst til å vise dere noe her. Jeg har med meg noe. Her. Oppi her. Denne fant jeg i kjelleren. Den sto godt gjemt egentlig oppå med hyllene i kjelleren. Dette fikk jeg faktisk for veldig, veldig lenge siden. Og den har lugget litt der da. Oppi her da, så har jeg noen sko. Det sko som jeg, som sagt, fikk tak i for veldig, veldig lenge siden. Men jeg har ikke brukt dem. Jeg synes det var veldig fint da. Det er ikke noe dere synes jeg. Kan jeg få høre i kor? Fredrik, den var veldig fin. Ja, takk. Veldig fine sko. Men jeg har jo ikke brukt dem. Hva er det liksom, er det det som er meningen? At de skal stjøres bort i kjelleren og ikke brukes? Jeg tror jeg har misset litt fra det da. De skal jo, skal de være, og så liker jeg å få litt av det tilbake her da, så jeg prøver et spørsmål til. Skal de her være på når man går, eller når man søv? Da sier du gå eller søv. Gå! Gå, ja! Fantastisk! Dere er jo med her, det er jo kjempeflott, kjempeflott. Jeg setter dem litt opp her. Det er veldig synd at jeg har fått brukt dem da, men det er ikke sant at de skjønner det da. Ja, som du sikkert har skjønt, så skal vi snakke om sko i dag. Faktisk. Det er sånn at vi er i en serie som sammenlignet her. Guds fulle ristning. Og hva er det for noe? Det er Paulus som nevner det. Han skriver et brev til Efeser i menigheten, Efesos. Som i hvert fall i dag er en del av Tyrkia da. Jeg har en kamerat fra Hellas her som har passet på. Sier at det er en del av Tyrkia. Jeg tror det var Hellas før. Ja, Hellas har vært det. Ja. Men i hvert fall Efesia, de fikk et brev fra Paulus. Og han skrev helt til slutten av brevet. Dere må passe på å ta på dere Guds fulle rustning. Fordi dere har en kamp mot det onde. Og dere, for å på en måte stå imot de listige knepene fra djevelen, så må dere ta på dere denne rustningen, snakket om. Og når jeg snakker om rustning, så er det klart at det handler litt om krig, eller det handler om å unngå krig, eller det handler i hvert fall om å være klar for en form for kamp. For to søndager siden snakket pastor Sean om sannhetens belte. Sannheten må være på plass for å holde rustningen på plass. Sist søndag snakket han Gerhard om rettferdighetens brynje. Rettferdighet, at man vet at man er frelst, at man vet at Gud smiler når man ser på ham. Man er rettferdig for Gud. Men i dag skal vi snakke om sko. Og hva er det står om sko i forhold til rustningen? Jo, det er sko du skal ha på deg, som er en beredskap man har for å gå ut med evangeliet. Så det er på en måte sko man tar på seg, så er man klar til å snakke om Jesus. Man er klar til å dele det man har fått når anledningen byr seg. Det er de skoene som Paulus snakker om at vi skal ha på oss. Men gå se det med det greiene her. Hvordan er det med det å dele liksom budskapet med andre? Jeg tror at mange av oss kan kjenne på en dårlig samvittighet i forhold til tingene her. Vi synes det er veldig vanskelig. Vi får liksom ikke helt å... Og så kom Jesus liksom, og det kan bli litt sånn at man... Og så hvis liksom vi snakker om Jesus, så blir liksom begynner nesten å snakke på en annen måte, liksom. Vi klarer liksom ikke helt å få det fram, så det blir bare... Så det her er liksom på en måte litt sånn... Det kan være litt dårlig samvittighet.
Vi har verdens beste budskap. Vi har verdens beste liv sammen med Jesus. Men vi klarer liksom ikke å få det fram. Og for det jo sånn, hvis du tenker på din arbeidsplass, skal vi ta noe bra? Nei, jeg vet ikke, men tenk på din egen arbeidsplass. Hvis du jobber sammen med mange som ikke tror på Jesus, da er det ikke sånn at hvis du da plutselig sier noe om Jesus, så blir jeg, ja, kom igjen! Kom igjen! Snakk mer om Jesus, du hører! Jesus! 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 Er det sånn på arbeidsplassen din? Og det sier ikke det. Så det er ikke sånn så populært, ikke sant? Det er jo lett å legge seg litt yngre akkurat det der. Men, ok, jeg håper i dag at du skal oppleve at Gud gjør noe med hjertet ditt. At noe skal skje i forhold til tingene her. Og jeg skal gi deg en oppskrift, en medisin på hvordan dette kan bli en del av livet ditt. Så hva er evangeliet? Vi snakker også om at vi skal ha sko på føtteren, og være beredt, ha en beredskap i forhold til å gi det videre. Men da må vi jo vite hva er det vi skal gi videre da? Hva er evangeliet for dere? Evangeliet, det betyr gode nyheter. Det betyr et godt budskap. Så vi har et godt budskap. Men hva er det med det gode budskapet da? Hva er det å snakke om? Jeg skal prøve å gjøre det så enkelt som jeg kan å forklare hva er det gode budskapet. Det startet med Gud fra evighet. Gud han gjør mange ting, og han er også 100% kjærlighet. Og han fikk i sitt hjerte, han fikk en visjon om at han ønsket å skape noe som var likt han. Så tenkte han, ok, skape universet. Og midt i universet plasset satt han i jorda. Og der tenkte han en hage som fikk navnet Eden. Men satt to personer der. Adam og Eva. Og han skapte dem lik seg. De var skapt i Guds bilde. Adam og Eva var skapt i Guds bilde. Det var den skapningen på jorda som var mest lik Gud selv. Det var Adam og Eva. Og han skapte dem ikke som roboter. For det kunne jeg tenkt seg at Gud kunne gjort. Han kunne skapt dem som roboter som på en måte automatisk priser Gud. Priset være Herrens navn. Jeg skal alltid tilhøre Gud. Jeg skal kjenne Gud. Amen. Jeg kunne gjort det sånn. Han gjorde ikke sånn. Han skapte mennesket med en fri vilje. Mennesket kunne få velge mellom det gode og det onde. Men i starten så, i Edens hage her, det var helt fantastisk. Og Edens hage tegner egentlig et bilde av paradis på jord. Men også, det tegner seg et bilde av hva var egentlig meningen med livet? Hva har egentlig Gud har tenkt? Men med oss? Jo, i Edens hage så var det som et paradis. De var sammen med Gud. Gud kan komme, og de snakket med Gud. Og Gud hadde masse på meningen. De kunne plukke det de ville, og de skulle spise, og de tenkte mest etter å jobbe. For det var selvfølgelig Gud hadde varnet med alt. Det var ikke en negativ tanke, egentlig. Og alt var bare bra. Det eneste som var at de hadde ikke noe klær. De var naken. Det var ikke så mye klesbutikker på den tiden. Vet du hva første som Eva sa til Adam, for Adam ble skapt først, så kom Eva etterpå. Det var det Eva sa. Litt så flink til Adam, hun sa det at jeg har ikke noe å ha på meg! Og det har fortsatt med Eva generasjonen. Vi har det samme varianten i dag. Hver generasjon har det her i dag, har det den klønderske varianten. Gubbe, jeg har ikke noe klær. Så sier han, sånn, ta på et lille av. Det finnes jo klær i garderoben. Nei, men hva var det? Det var jo egentlig så var det ikke naken. Det var jo egentlig ikledd Guds herlighet. Det var uten skam.
Den var der uten skam. De tenkte ikke på at de var naken, for det var Guds herlighet der. De levde sammen med Gud. Det var som om det var himmel på jord. Så de tenkte ikke på det. Og det var ikke sånn at de liksom, oi nei, jeg skulle ha fiksa litt her, jeg skulle ha lukket litt mer i. Kanskje fylte opp lippene litt, jeg er helt fornøyd av dem. Er det noe pass, vi kan ha foreset at jeg får fylt inn litt i lippene mine? Er det noe pass, jeg kan ha fått fylt inn litt mer? Ja, jeg er helt fornøyd, jeg synes de skal ha vært litt større, kanskje. Går det an å få fylt inn? Nei, det var ikke noe sånn noe. De tenkte ikke på seg selv at de ikke var gode nok, eller bra nok. Liksom på at de ikke var bra nok. Det var ikke sånne tanker. Så det var starten. Gud skapte alt perfekt. Men det kom en som hadde en plan om å prøve ødelegg, og det er det hele på med hele tiden. Jævlen han ville ikke gjøre noe enn i ødeleggen. Så han kom, frista Adam og Eva. De klarte ikke å stå mot. De trodde at det fantes noe mer. De trodde at Gud hadde skjult noe for dem. For Gud hadde sagt en ting, dere kan plukke av alle trærne. Dere kan forsyne dere med alle goder som er skapt. Det er ett træ, nok ikke større, og det er et træ til kunnskap om ondt og godt. Det skaper ikke i verden. Men den frie viljen, så hørte de. De valgte å høre på den onde stemmen. Og de falt i syn, som vi snakket om. De valgte det som Gud har sagt nei til, og det definerer Bibelen som syn. Så er det jo sånn da, at Gud har gitt opp. Han er sann og 100% kjærlighet, men han er også 100% hellig. Han er 100% ren. Det finnes ikke noe vondt eller noe skygge i han. Så det som skjedde når synd kom inn, de fikk det røde kortet, de ble utvist, de måtte ut fra hagen. Så Gud, han skapte alt, perfekt starten av, en menneske, klart å ødelegge. Og da kanskje du tenker at ja, det er Adams skyld, det er Evas skyld. Men vi er ikke like av uenighet, vi har kommet til å gjøre det samme her. Jeg løper å bygge meg igjen nå, men det gjorde du bra. Så menneskene, de falt i synd. Og et kjempeproblem egentlig, for da ramler de jo ut av det livet som menneskene egentlig var tenkt til å gjøre, med at de er sammen med Gud. Plutselig kommer det et skille der, og de måtte begynne å streve, de måtte begynne å dyrke marka, og det gikk skikkelig gære, og den ene sønnen tok og drepte den andre sønnen, og det ble egentlig bare en lenghet. Men Gud hadde en plan. Han hadde tenkt allerede før han skapte alle med Eva, så skjønte han at de kommer ikke til å klare det her. Så Gud hadde sendt Moses blant annet, ja, han kom med de 10 budene. Det var ikke noe likevel med dem, fordi at de 10 budene var nesten ingen som klarte å holde dem. Det var ingen som klarte å holde dem. Plutselig så løy man, plutselig så skjæp man, eller altså det skjedde, det var noe fristelse hele tiden. Så budene ble egentlig bare en påminnelse om at vi får ikke til. Og det var hensikten, det er budene, hovedhensikten, det sier Paulus. Så kom den fantastiske planen som Gud hadde, sendt sin egen sønn. Han levde her på jorda i noen 33 år, de siste 3,5 årene, så var han i tjeneste, eller da var han på en måte og viste oss veien. Han på en måte ga oss, hva skal vi si, muligheten til å komme tilbake til Gud. For hva som skjedde? Jo, Jesus, det står om her, han var fristet i alt. Han fikk gjennomgå det samme fristelsene, men han var uten synd. Hva vil jeg lære om det? Jo, det er hvis du får en syndig tanke. Det er ikke det samme som å synde, men det er hva du gjør med. Jesus fikk syndige tanker, men han klarte å motstå til stedet som han avfeide dem. Og han ble det eneste menneske ever som har klart alle de kampene, alle de fristelsene. Så når han da ble dømt til døden og tenkt opp på et kors, så var han det ultimate offret. Det var ikke trengtes ikke noe annet offer for synd, for han som var perfekt, som hadde utstått alle fristelser og klart dem, han ble offret for alle menneskers synd, alle de synder som hadde vært gjort tidligere,
Og dem som han kom etterpå, han var en mellommann. Han tok på seg straffa, mi og di. Så det helt enkelt evangeliet, at gjennom at Gud har ordnet en frelsningsplan, han ordnet en redningsplan for oss, så det gjennom å ta imot den frelsningsplanen, ta imot den redningen som Jesus har gitt, da kan man faktisk komme tilbake og få oppleve mye av det samme som Adam og Eva opplevde når de var sammen med Gud. Gjennom å ta imot Jesus, så det mulig å få høre Guds stemme igjen. Det mulig å få merke Guds nærvær. Det mulig å få tilbake mye av det samme som jeg opplevde der i Edens hage. Men ok, så det her en kort versjon, og da det sånn at man må, man må utfordre folk til å ta en stilling i forhold til akkurat det der. Tror du på det eller ikke? Det må man finne en måte å gjøre det på. Og så må man finne en måte å få tatt på seg den skoen der da. Den som står der i kjelleren, som du har fått. Fine sko du har fått. Du har fått et veldig godt budskap. Men du må få dem opp i kjelleren, du må få dem opp i føttene dine. Og som dere har sagt selv, den skal gå og smekke, den skal gå og si. Men, hva er det med budskapet? Hva er det som utfordrer folk med? Interessant å se. Johannes døperen, han kom før Jesus, og han var, hvis du ser på det, en konsert. Hvis det er et veldig bra band som skal spille en konsert, eller en veldig kjent artist, da starter det gjerne et oppvarmingsband først. Det er noen som kommer først for å sette stemningen litt, og på en måte lage litt sånn retningen for at dette skal bli en veldig bra kveld. Så Johannes døperen han var oppvarmingsband til Jesus. Og hva var det han utfordret folket til? I Matteus 3 så står det på den tiden som døperen Johannes eller han sto fram i ødemarken i Judea og forkynte: vend om, for himmelriket er nær. Så det var det som kom ut til Johannes. Vend om, det er å snu seg helt. Så han sa egentlig til folk at dere er litt på mine veier, dere må snu om. Hvorfor? Himmelriket er kommet nær. Det var noe som var feil med å skje her. Himmelriket, eller himmelen som på en måte var litt av fjernt, eller Edens hage, eller paradis, eller hva kan man skal si. Plutselig så begynte jeg å komme nær. Det var noe fra Gud som plutselig var mulig å få tak i. Så det sa han. Og folk begynte å bli litt fra en, her skjer det noe. Og han døpte folk, Johannes, han døpte dem til omvendelse, står det. Så han preket budskapet, vend om, himmelriket er nær, og han døpte folk i vann. Og det han gjorde på med. Men så kom jo hovedattraksjonen da. Jesus kom. Og hva var det han forkynte? Han sa jo mye forskjellig, vi kan lese om det i alle de fire evangeliene. Matteus, Markus, Lukas og Johannes. Men Matteus kan oppsummere det Jesus sa på følgende måte. I Matteus 4. Fra da av begynte Jesus å forkynne: vend om, for himmelriket er kommet nær. Jaha. Det var samme budskapet jo. Han fortsatt der som oppvarmingsbandet hadde sluttet. Det var det samme budskapet. Han gikk ut til folk og sa fortsatt: Vind om fra det livet dere er på. Himmelriket er nær. Og vi vet at Jesus han gikk rundt og helbredet den syke. Han kastet ut demoner. Det står også at disiplene, de døpte folk. Så Jesus holdt også på med det. Han hadde døpt folk. Det var gjennom disiplene som tok seg akkurat det praktiske der, da. Så, men ok, det var noe Johannes døperen, det var noe Jesus. Men hva med oss, da? Hva er det vi skal formidle? Hva er det vi skal utfordre folk på? Da kan det være interessant å lese i Apostelgjerningen 2. For der har vi en situasjon. Før der, så kanskje vi kan kjenne oss igjen, for at situasjonen var jo den at Jesus hadde dratt til himmelen.
Og han har sagt at de skulle vente. De skulle vente til Jerusalem. Og det var noe de skulle vente på. Og situasjonen var også sånn, Peter en av disiplene, han hadde klart å fornekte Jesus tre ganger. Før Jesus død, så sa han, nei, jeg kjenner ikke Jesus. Han var redd for å lide samme skjede, han var redd for å bli tatt til fange, han var redd for å bli korsfestet. Så gjengen her, med disiplene etter Jesus, Jesus for skimme, de var egentlig utrygg. De var litt sånn som de kan kjenne oss. De visste liksom ikke at de var noe samlet, de hadde låst døra også. Men så kom den hellige ånd over dem, det som Jesus hadde lovt. Det kom over dem, og det skjedde noe. Klokka 8:15 på morgenen, så gikk de ut. Og de tar de tunger. De tar de språk som ingen, egentlig i utgangspunktet ingen skjønt. Men det var noen som skjønte at det var jøder som hadde kommet inn til en festlighet i Jerusalem. Og de kjente igjen morsmålet sitt fra de nærmene og plassene de kom fra. Så noe var på gang. Og Peter, som hadde fornekta Jesus, han sto plutselig fram. Han var blitt frimodig, han hadde blitt frykt med hele ånd. Og hva var det han utfordret folket på etter en litt lengre preken? Så sier han det i Apostelgjerningene 2. Og det er sånn langsansbilde, som han hører litt sånn. Peter svarte dem, «Vend om!» Og la dere døpe i Jesu Kristi navn, hver og en av dere, så dere kan få tilgivelse for syndene, og dere skal få den hellige ånds gave. Det samme budskapet. Og jeg har lagt en ting for det var ting som var forandret. De skulle fortsatt vende om. De skulle la seg døpe til Jesus tilgivelse. Og de skulle bli fylt med den hellige ånd. Det var det budskapet som Peter forsynte. Jeg tenker litt sånn at i våre sammenhenger da, det her budskapet om å vende om, det har liksom forsvunnet litt. Og alt har blitt så fint når vi snakker så fint. Og det er liksom, ja, liksom bare si Jesus Herre, så fint det sier. Og jeg tror det kan skje en kraft og en forvandling i det. Men i omvendelsen der, det er faktisk mulig å si Jesus er Herre. Uten at det skjer noe, hvis ikke hjertet ditt igjen, hvis ikke du har gitt deg. Hvis ikke du har vendt om, så trenger du ikke å føre til frelse. Det er jo mulig å si de ordene. Men Peter snakket ikke om å si at Jesus er Herre. Han snakket om at han skulle vende om. Og gi seg til Jesus, og det har han snakket om. Enkelte sier det, ja, men er det nok da å tro at Gud finnes? Nei, jeg tror ikke at det er nok. Jeg tror ikke du får plass i himmelen igjen og tro at Gud finnes. Men er det nok å tro at Gud har reist Jesus opp ifra det døde, at Jesus død på korset, at Gud reist opp ifra det døde igjen? Er det nok å tro det? Nei, jeg tror ikke at det var ikke det. Hva vil du si til deg? Ikke nok? Ikke nok å tro? Jeg kan bevise det for deg. Djevelen, han tror på Gud, han. Han tror også at Jesus død på korset. Han tror at Jesus var i graven og åpnes igjen tredje dag. Djevelen, han tror på det, han. Og jeg er veldig glad for at jeg ikke skal dele himmelen sammen med han. Djevelen er ikke frelst, min venn. Så hva er forskjellen? Jo, vende om. Vende om, la deg døpe. Det er Jesus Kristus som blir fylt av hele ånd. Det var det Peter utfordret på. Djevelen har aldri latt Jesus bli Herre. Han har aldri akseptert at han er under Jesus Kristi herredømme. Og det han forlot, han ble sparket fra himmelen, for han ville ha all ære selv, han ville ikke være en som tilba Gud lenger. Derfor fikk han fyken. Så forskjellen er å vende seg til Gud, og si at du som har vært den som stender i livet ditt, det er underordnet.
Men la oss snakke litt om det å vinne om. Fordi at det er ikke som at det skal være så vanskelig. Og jeg tenker også at det er mange som liker å kalle seg kristne, som sikkert er det også, men liksom, man klarer liksom ikke helt å la Jesus bli 100% Herre. Det er liksom så vanskelig det. Og la oss gå litt inn på og se litt bak. Hva kan være grunnen at det er så vanskelig? Jo, en ting er jo at man ikke vil. Hvis man ikke vil, så det er på en måte uvilje. Det er liksom en sånn, la oss si nå at det her bygget, hvis vi ender på et bilde her nå, det er båten som går til himmel, la oss si det. Og det å leve i den båten her, da er det på en måte på tur til himmel. Men mens enkelte da ønsker å være nærmest mulig Jesus, og det han har gjort, å komme seg nærmest mulig korset, så ser det ut som at enkelte kristne vil prøve å være i båten med en givende steg for å ramle ut av båten. Men det handler liksom om at, nei, jeg vil ikke være som deg, Jesus, jeg vil holde på litt selv her. Jeg vil ikke greie der, så jeg smiler meg litt langs veggen her, og kanskje litt bakhjemmen der, og så. Og så blir man født i denne døra, men plutselig kan man ramle ut, vet du. Men man er så lengst mulig unna. Og hva er det for noe da? Jeg tror det, man vet ikke hva man mister. Man vet ikke hva som finnes når man har 100% gitt seg til Jesus. Andre ting som kan være en grunn til at man ikke gir seg helt og ikke tar på seg skoen. For det er det vi snakker om her. Vi snakker om å ta på skoen og være en som kan gå ut og gi budskapet videre. Noen har en sånn åndelig unnskyldning. Og det er, nei altså, jeg er ikke noen evangelist her. Det er ikke min kjenneste, hva det er så. Evangelisten. Noen tror at det er noe evangelisten skal gjøre jobben. Det er han som skal gå ut og få alle samme plass. Så skal vi andre sitte og klappe. Jeg skal sitte og klappe. Jeg skal ikke, jeg er ikke evangelisten. Men da har vi lest boka godt nok, for det står akkurat i samme brevet, Efeserbrevet, at Gud ga apostel, profet, lærer, hyrde, evangelist. Hvorfor ga han dem til menigheten? For at de skulle gjøre jobben? Nei, det var for at de skulle utruste, altså de her fem gavene skulle utruste det hellige til tjeneste. Så evangelistens hovedoppgave, det er å få meg og deg til å bli effektiv, til å få på skolen og gjøre en god jobb. Så legger jeg ikke en unnskyld av hva er det sånn. Hva kan være andre grunner til at man ikke vinner om? Nei, det kan være bekymringer. Jesus sier at livets bekymringer kan være kvele ordet fra Gud. Og man kan være så bekymret for så mye. Og når den bekymringen ikke blir noe av, så kommer det en ny. Og hvis man ikke blir av det engler, så må man jo lete som man finner nye bekymringer. Så kan man leve resten av sitt liv med å bekymre seg og ikke finne plass til Jesus. God tur, sier jeg. Hvis du har lyst til å bekymre deg resten av livet, vær så god. Det er ikke noe godt liv. Det finnes noe likevel, for det står at du kan kaste bekymringer på Herren. Og han har omsorg for deg. Han kan bare bære tingene der. Du kan få et annet perspektiv. Du trenger ikke å holde på med det, men det er ditt valg hvis du vil fortsette med det. Men vær litt heller av deg nå. Mye av det. Andre ting som kan være, det kan være rikdommens bedrag. Jesus advarer mot det også. Det kan være det også ordet fra han. Og hva er nå det da? Jo, jeg er nødt til å jobbe, selv. Jeg må jobbe, jeg skal tjene penger, jeg må tjene penger for at jeg skal kjøpe en ny bil, og så skal jeg kjøpe enda nye hus, og så blir det hytte, og så må jeg ta tre ekstra vakter ute her. Jeg er nødt til å bare stå på her nå, for at jeg må ha mer penger. Jeg går over på sånn hele livet også. Mere penger, mange. Jeg tror ikke at det er sånn, hvis man ligger på dødsleie, liksom, helt inn på det siste, så tenker man at jeg ikke tok på meg en ekstra akta der, altså. Det var dumt. At jeg ikke jobbet litt ekstra, sånn at
Så da fikk kjøpt meg den feilordningen. Det var, nei, det altså, livet var ikke det som jeg tenkte. Ja, det må vi tenke på slutten. Jeg tror ikke det. Men vikdommens bedrag har gjort mange opp igjennom, og det mange som lever etter det fortsatt. Lysten på andre ting, snakker Jesus om. Det kan være noe som gjør at man ikke venger seg til Jesus. Hva det for noe? Nei, man kanskje, ja, kanskje man går alt inn for en karriere, som kan være en bra ting i seg selv. Man skal på en måte ha det ene og det andre. Man skal reise dit og dit, og man har masse ting som man har lyst på. Og man lever i løgnen at man tror at hvis man gir seg helt til Jesus, så får jeg ikke det greiene. Det også en løgn, fordi Jesus sier at hvis du gir deg til meg, så skal du få alt det andre tillegg. Hvis du søker Guds rike først, da skal du få alt det andre tillegg. Men du må søke Guds rike først. En annen ting som kan hindre, det er veldig om, og det tror jeg gjelder veldig, veldig mange. Jeg skal lese fra Johannes 12. Det er, hva skal folk si? Hva skal naboen min si? Hva skal de andre i skoleklassen si? Hva skal de på jobben si? Hva skal de si på Facebook? Hvis jeg plutselig endrer status der. Når Jesus hadde sin tjeneste, så var det også noen som tenkte sånn. Og det var sånn at de var litt redd fordi at de kunne risikere å bli utstøtt egentlig litt fra samfunnet hvis de begynte å følge Jesus. For på tiden der så var det sånn at i synagogen da, datidens religiøse ledere, det var på liksom, de mest vel ansette, de kom til synagogen, og de var liksom velkommen der. Men de var redd for å bli utstøtt derfra, fordi at det var de alle fariserne som heia på Jesus. Det står her, likevel var det mange som trodde på ham, også av rådserne. Men på grunn av fariserne, det vers 42 der da, i Johannes 12. Men på grunn av fariserne bekjente de det ikke, så de ikke skulle bli utstøtt av synagogen. De ville heller ha ære fra mennesker enn ære fra Gud. Mange lever sånn. Det riktige er hvem som liker meg nå. Kan tenke folk om meg, kan tenke om meg på jobben. Kan tenke familien om meg. Kan tenke venner om meg. Om man kanskje legger ut et bilde på Facebook, og så ser man hvor mange likes fikk jeg nå. Og ikke nok med det, men kanskje tenker hvem som ikke liker her nå. Enda viktig, hvem helst ikke bryr seg om meg nå. Og så fortsetter livet sånn. Få bekreftelse fra mennesker på ulike måter. Det er det som er på en måte livet. Og hele livet går med om å prøve å få bekreftelse, prøve å være god nok for mennesker og sånne ting. Men jeg er mer opptatt av å få ære fra mennesker enn han. Mitt hovedvitnesbyrd i mitt personlige liv, vil jeg si, flere ting egentlig, men hovedtingen er at jeg opplever en god far som har anerkjent meg. Han vet filmen om mitt liv. Han kjenner ikke de gangene jeg har feilet. Han kjenner ikke de gangene jeg har tatt feil valg. Han vet alt det der. Men likevel så vet jeg, gjennom tro og gjennom at dette vet meg til han, så vet jeg når jeg vil blikke oppover, så er det en god pappa Gud. Så han smiler til meg. Han har sagt, Fredrik, du er god nok. Og det er helt fantastisk å få æren fra han. Jesus sier i samme kapitlet. Hvis ikke hvetekornet faller i jorden og dør, blir det bare det ene kornet. Men hvis det dør, bærer det rik frukt. Den som elsker sitt liv skal miste det, men den som hater sitt liv i denne verden skal berge det for evig liv. Den som vil tjene meg må følge meg, og der jeg er, skal også min tjener være. Den som tjener meg skal min far gi ære, sier Jesus. Det er mye bedre å få ære fra han.
mye bedre for ære for han. La han bekrefte deg. Det mye bedre enn å stå gå hele livet og prøve å være god nok for mennesker. Når det finnes et far i himmelen som sier at du god nok. Så hva var det Peter snakket om? Vend om, sa han. Og Jesus sier her da, at for at du skal få et liv med frukter, for at du skal komme fullt ut i de evnene du har, de gavene du har, så trenger du å komme til Jesus og dø. Du vender om og sier, ok, Jesus, jeg vet jeg får ikke til meg særlig. Jeg vil at du skal komme og ta over her, ta over skuta. Og da skjer det en stor forandring. Da skjer det en kjempeforandring. Jeg har vært en kristen hele livet, men jeg har jo strevet med dette troen på det viset at den verste, hva skal jeg si, den verste delen av å være kristen, vil jeg si, det er hvis man lever på en sånn måte at man ikke helt vet hva man vil, man har på en måte, eller man vil veldig mye, og så vet man at man har på en måte ikke gitt seg helt Jesus, man har på en måte Jesus som Herre, hva skal jeg si, 50%. Og man blir en splittet personlighet, det er som om det bare gir igjen, da. Og jeg kan i hvert fall vite om at det var en stor forandring når jeg på en måte jeg kom helt til meg, slutten av meg selv, og jeg sier ting for Gud, jeg får ikke til. Jesus han sa jo om seg selv da, jeg kan ingenting gjøre uten far, eller sønnen kan ikke gjøre noe uten far, sa han. Sånn at ikke Jesus fikk det noe av seg selv. Skal vi ut i å holde på med det da? Skal vi gå rundt og prøve å få alt ting selv? Men han vil gjøre det. Han vil gjøre det i oss. La oss snakke litt om dåpen i vann. Det er forskjellige. Det sies veldig mye forskjellig om dåpen i vann. I statskirka så har man i hvert fall hatt en form for teologi som sier noe sånt at vi må skylde oss om du er barnet. Vi må skvette litt vatten på hodet. Og så blir på hodet barnet redde at man har fått den vattnet på seg. I våre sammenhenger, som jeg sier da, i pinsesammenhenger, så har man litt en tendens til å nesten gå litt over til andre siden. Så sier man det at nei, dåpen, det er bare en samvittighetens bekjennelse. Det er liksom, man kan vise for alle at man har begynt å tro på Jesus. Men jeg tror det er en voldsom og kraftig dåpen når Jesus sier at de som tror og blir døpt skal bli frelst. Da sliter vi litt med teologien, så det er litt vanskelig at det er en liten sånn samvittighetsbetjeneste. I starten i første menta, så døpte de folk samme dagen. Folk vinket om, de lot seg døpe i vann, og de ble fylt med en hel jobb. Dåpen i vann, det er en begravelse av det gamle livet, og man blir reist opp til å leve sammen med Jesus i et helt nytt liv. Det skjer noe kraftfullt der, det skjer noe underfullt i dåpen. Så en helt naturlig ting når man melder seg til Jesus, det er å la seg døpe så fort som mulig. Her er det mulig å døpe seg cirka her. Du kan også få med noen kristne du kjenner å bli døpt i leirsjøen, eller i badekaret ditt. Det sier ikke noe spesielt om. Det viktigste er at du blir for grava liker ditt, for det er det gamle livet, det skal ned i vattnet, og du skal opp igjen med Jesus. Det er den befalingen som Peter gir oss, som sier at det er det vi skal beskytte. Man sier litt om en hellig ånd nå. Det er mange som synes at det er rart, selvfølgelig, den hellige ånd, det man tar det tunge fremmedspråk og sånne ting. Men når vi snakker om evangeliet, hvis du skal gå ut med evangeliet, så er det så sentralt. Det er når du blir fylt av en hellig ånd. Blir fylt opp av Gud. Hvordan skal du ha kraft? Hvordan skal du få jaget vekk menneskeflykt og alt som hindrer deg? Det må være en indre kraft. Det må være en indre brann. Og Johannes Døperen, som var en del av oppvarmingen til Jesus, han sa at etter meg, så kommer det igjen. Og han skal døpe i hellig ånd og ild. Hellig ånd og ild. Noe som brenner inn på innsiden her. Og en del av den takken man skulle få. Jeg vet ikke, har du prøvd en hel vinter å kjøre bil med sommerdekk? Er det noe som har gjort det? Jeg har ikke prøvd det.
Men hvordan ville det vært hvis du hadde prøvd å kjøre en hel vinter med samme dekk? Nei, jeg kan tenke meg at for det første så har du ville følt deg veldig utrygg. Du ville kanskje forhåpentligvis kjørt litt sakta, kanskje 20-30 km mindre. Og du har vært veldig usikker på om dette skal være bra. Du har også vært veldig usikker på om politiet skulle stoppe. Det har blitt noen god vinter. Men det finnes en del kristne som vil prøve å kjøre sitt kristne liv på sommerdekk hele tiden. Evangeliet, det som Jesus død for, det som han på en måte åpnet veien for. Det skjer vi i Edens hage. De var sammen med Gud, de var omfavnet av Guds herlighet. Dette går an å fokle, og det ligger i åndens ståp, i det å få ta imot den hele ånden, at det fyrt som det regner meg. Jeg opplever selv noe en vekkelse i livet mitt. Jeg får lov å snakke på, for jeg spiller litt. Jeg drar litt over tiden her til det. Så det føles som det både djevel og klokka som er hjemme, om vi får gjøre det med det. Jeg opplever en vekkelse i livet. 3-4 siste måneder, så er det som om det er en ny brand på innsida. Det er liksom som ikke helt vel hva jeg skal gjøre av det. Det er en ny fantastisk kjærlighet, som vi snakker om å vinne om. Hva er det som vinner deg der da? Jo, det er en ny glede. Det er en fred som overgår all forstand. Det er et liv der du kan slappe av og vette at det er ikke noe jeg kan forandre i forhold til å prestere, eller det er ikke noe sånne krav. Det er et liv der man merker at Gud er i rommet på det som noen ganger veldig på daglig, noen ganger ikke så på daglig, kanskje litt mer sånn at man må bare tro at det er noe samme. Men det å vinne om, det å gi seg 100% til ham, det er så utrolig slitsomt å ikke gjøre det. Orsker du denne videre? Jeg er nødt til å utføre noe litt vekk på det. Så er det litt av min far, Gud, nå er det. Det er du og Gud. Jeg vil at du skal lukke øynene. Du kan reise deg, så vil du ha en situasjon. Så sier alle her. Og innenfor det møtet her, så er det om Gud skal forvandle liv. Jeg tror det at det er viktige avgjørelser som skal tas i dag. Jeg tror mange her skal ta viktige avgjørelser som har betydning for ditt liv fra i dag og videre fremover. 19. juli 2020 kan bli en dag når du kan se tilbake på at det var da det snudd. Det var da det hendte seg. For noen så handler det om å gi seg til Jesus for første gang. For noen så handler det om å vende om å gi Jesus 100%. For at han kan komme 100% over deg. Med sin kraft og med nytt liv. Og du kan få på deg skoene igjen. Og du vil merke en stor forandring i forhold til det å dele med andre. Det blir mye enklere, det blir mye mer naturlig. Fordi du har fått kraften, fordi du har fått den utrustningen som du trenger. Men det er helt opp til deg. Du har en fri vilje. Du kan jo velge høre på en stemme som du merker nå. Hjertet ditt kanskje slår litt der. Du har en fri vilje. Hva skal du gjøre med det? Jeg tror det at det er en besøkelsestid i et menneskes liv. Det betyr at det finnes perioder og tidspunkt der himmelen på en spesiell måte er åpen, og der Gud kaller på deg til å gi deg til han. En sånn periode
bare nødvendigvis ikke så veldig lenge. Noen kan få den nåde for flere sånne perioder i livet sitt. Noen får det bare en gang. Så hva skal du gjøre nå med den utfordringen som jeg gir deg? Jeg ber deg om å vende om. Jeg ber deg om å ta en standpunkt om å gi deg til Jesus. Døpe deg i vann. Og få en helligånds gave. Det finnes der for deg.